Velkommen. Vi skal i denne filmen få en introduksjon til løkker. I programmering finnes det flere typer løkker, men vi skal konsentrere oss om en type løkke som kalles for en for-løkke. Løkker bruker vi når vi har kode som vi ønsker gjentatt flere ganger, eller når man skal telle. Bruksområdene er mange. Vi skal i dette eksempelet lage et enkelt lite program som teller fra 0 og opp til 9. Kommandoen for å lage en løkke er for. Den skal etterfølges av to parenteser, og oppbygningen her ligner veldig på det vi ser på if-tester, men inni parentesen her nå så skal vi ha litt flere ting. Det første vi må ha med i denne parentesen, det er en variabel, og den kalles ofte for i. Det er vår tellevariabel, og den lar vi nå få verdien 0. Så vi lager altså en variabel, og gir den verdien 0. Så skal vi ha en test, og den testen forteller oss hvor mange ganger denne løkka skal gjenta seg selv. Og testen her nå, det er for eksempel så lenge i er mindre enn 10. Så denne løkka vil kjøre om igjen og om igjen og om igjen, så lenge i er mindre enn 10. Men vi må også gjøre noe med i, for i har jo verdien 0. Og så lenge i er mindre enn 10, så skal den gjenta seg. Men da må vi gjøre noe mellom hver gang løkka kjører. Og i dette tilfellet så ønsker jeg å øke i med 1. Så nå har vi i, startverdi 0. Og så skal den gjentas så lenge den er mindre enn 10. Men for hver gang vi gjentar den, så skal den øke verdien sin med 1. Og da er det slik at for hver gang denne løkka gjentas, så kjøres koden som står mellom snirkelparentesene. Og da kan jeg skrive en tekst. Verdien av i er, og så kan vi skrive ut i, slik så. Så nå vil jeg for hver gang løkka gjentas, skrive ut teksten verdien av i er, pluss verdien av i. Så skal vi se hva som skjer når vi kjører dette programmet. Jeg lagrer, henter opp nettleseren, og kjører programmet. Da ser vi her nå, jeg blar litt opp. Første gangen programmet kjører, så er verdien av i lik 0. Det neste som skjer, er at verdien av i økes med 1. Og så skriver vi ut, så øker vi verdien av i, og skriver ut. Og dette gjøres så lenge i er mindre enn 10. Og 9, det er det siste tallet som er mindre enn 10. For neste gang i økes, så er jo i 10, og da vil den hoppe ut av løkka. Da vil den fortsette videre nedover her sånn. Vi kan også gå andre veien. Vi kan la løkka telle fra 10 og ned til 0. Da kan vi la startverdien være 10. Og så kan vi la den telle så lenge i er større enn 0. Da skal vi trekke fra 1 på i. Så nå gjør vi akkurat det motsatte. Vi la i starte på verdien 10. Og så lenge i er større enn 0, så trekker vi 1 fra verdien i tellevariabelen i, og så skriver vi ut. Vi starter fram en gang til, og ser vi at nå begynner den på 10, og så teller den seg ned til 1. Og 1 er det siste tallet som er ekte større enn 0. Hvis vi skulle fått den til å telle helt ned til og med 0, så måtte vi bare endre testen her.